Her står vi på ferjekaia i Flakk i Trondheim, og der ute går hybridferja Lagatun, som da går delvis på strøm. Og batteriene på den ferja er altså så kraftige at det er nok strøm på det til å steke 35 000 sveler. Og det vil si et tårn med sveler på hele 170 meter. Så hvordan klarer man i det hele tatt å lade en ferje? Ferja trenger jo veldig mye energi i kort tid. Ja. Og det er jo en stor utfordring i Norge, og i hvert fall langs fjorder og kyster, det er at energinettet har ikke en evne til å overføre så mye energi. Nei. Så det vi har gjort, det er at vi har også plassert et batteri på kaia også. Ja. Så det betyr at når ferja nå er i fjorden, så vil jo da batteriene på land her pent og pyntelig lades opp. Og når ferja klaffer til kai, så vil jo energien fra det batteriet på land bli dumpa over til ferja, uten at strømnettet på land henger til det merket til. Så dette er en annen hybrid, så hvis det er skikkelig rufsevær, så kan dere koble på noe annet enn elektrisitet, hvis folk er bekymret for det. Ja, jeg trenger, men selv til tross for at været ikke er så bra nå, dag, så ser vi at her nå kjører man jo på kun batteridrift. Her har du da en av to elektriske motorer. De er ikke store, og her er propellen. Dette er propellen? Det er propellen her, ja. Altså, normalt sett så skulle jeg tro at her burde vi stått og skreket og vrært for å kunne ha en samtale. Det er sånn det skal være et maskinrom på min del. Nei, så her er jo litt sånn hydrikstøy og litt elektrisk støy som vi ikke har gjort. Ja, men det er ikke mye. Nei. Og nå, se, nå liksom, da ene drar kapteinen inn i hendene. Nå er full fart over fjorden. Hør du, liksom, den høyfrekvente syngingen, det er motoren som synger nå. Det er musikk i dine ører. Det er musikk, ja da. Elektrisk musikk. Ja. Er det tryggere også med elektrisitet kontra gammeldags drivstoffdrift? Altså klart at liksom i teorien er jo sånn at ting som beveger seg, det er jo forbundet med litt slitasje, ikke sant? Ja. Men her er jo ikke ting som beveger seg. Nei. Og det gjør jo igjen også til at vedlikehold og slike blir mindre, ikke sant? Fordi det er veldig få bevegelige deler. Ja. La vi til kai nå? Nå tror jeg vi la til kai, ja. De to hvite klossene her, det er stikkontaktene, ikke sant? Yes. Så når ferja kommer til kai, så vil jo rugglene opp, og ut kommer det da en stor støpsel som skal inn i stikkontakten på ferja. Og alt det skjer jo automatisk. Hvor lang tid bruker den på å lade opp, da? Jeg antar kanskje at en plass mellom 5 til 8 minutter er kanskje en normal liggetid ved ferjekaia. 39, 39. Pytter jo 39. 39? Ja, på linjen syk. 39. Hva er det for et rom vi står i nå, egentlig? Nå står det i batterifabrikken til Siemens i Trondheim. Altså, alt det jeg så inne på kaia i Flakk, det kommer fra dette rommet? Ja, store deler. Så de batteriene kommer herfra, så kommer mye av det andre fra andre deler av fabrikken her i Trondheim. Da. Altså, se her. Altså, det surrer og går små greier. Hva er det de driver med? Det der er en sånn måte å transportere komponenter på, da. Rundt omkring til de oransje robotene. De oransje medarbeiderne som setter sammen ting, mens de der som gulvgående, de transporterer ting, da. Ja, Jørgen er kontaktsøkende. Han er ganske snill, han. Hvorfor kom han hit nå, vet du? Han skal inn i den cella der og gjøre et lite oppdrag. Oh, ja, han skal inn der, ja. Mm. Men nå kommer han uten noen ting. Skal han inn og hente noe? Ja, da skal han hente ferdig produserte... Han snakker jo. Hva sa han nå? Ja. Hva var det han sa? Hørte du hva han sa? Nå tror jeg han sa at nå kommer jeg, for nå er det ferdig. Nå er det klart. Nei, sa det? Nå kommer jeg. Det er ferdig. Ja. Nå kommer han ut med en plate som... Jørgen har damestemme. Ja, det er en transseksuell robotmaskin. Det er hyggelig, det. Og nå er det trafikkorker. Her kommer Erna. De har alle navn, eller? Ja, vi har noen har vi signert fra ledelse i Siemens og fra statsminister i Norge. Så det er veldig hyggelig. Kalt etter Erna Solberg, altså.
Hvor lang tid bruker du da på å produsere batterier som til for eksempel den ferja vi holdt på I stad? Det nok om lag I uke. En uke bare? På den båten, det sånn, det blir litt røft anslag, men ja. Ja, det ikke noe unnskyldning altså hvis man har en ferje og trenger en batteri. Ja, du trenger litt andre ting også. Ja, ok. Men, ja. Hva gjør man da? Bygger man ferja fra scratch for å få den elektrisk, eller kan man ta gamle ferjer og bytte ut motorer og liksom gjøre det elektrisk? På en ferje, jeg har jo, vi var jo ned under dekket, sånn, mm. det relativt god plass på en ferje, ja. I motsetning til mange fartøy. Og der har man jo store muligheter for å bygge om en eldre ferje til elektrisk drift. Og det mange ferjer I Norge nå som blir bygd om til elektrisk drift. For det jo litt synd også da, på en måte da, sende en par år gammel ferge, ikke sant? På skraphaugen, I stedet for egentlig da, og omrustet elektrisk drift. Hva tror du om fremtiden? Kommer vi helt frem til cruise-skip etter hvert, tror du? Ja, ikke sikkert bare med batteri, men da kanskje vi snakker med andre typer energibærere, som hydrogen og mange slike ting, etc. Ja. Så klart at vi må knekke nøttene for å få på en måte da, et bærekraftig samfunn videre fremover, for å da, en måte, da, unngå det store globale oppvarmingen. Det må vi. Det er det. Her må man nyte. Ja, det er en bra tur. Ja, det blir helt topp, da.